Hei alle sammen! Hei! Hei sånn alle sammen! Hei! Hei! Hallo! Hei! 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 Hei, jeg er Pia. Og jeg er Guro. Og sammen er vi Norway Twins. Og vi driver YouTube-kanalen N Twins Blog. Mitt navn er Bernt Erik Sandnes. Og jeg har YouTube-kanalen Spillpappa. Jeg heter Lukas Skoe, jeg driver YouTube-kanalen med samme navn. Mitt navn er Helle, jeg driver kanalen Sangfull på YouTube. Fredrik Åstål bak kanalen Fexigård på YouTube. Mitt navn er Mikael, og jeg driver YouTube-kanalen Mikael Jaksa. Jeg heter Mathilde, og jeg har YouTube-kanalen Mathilde Bakken. Jeg er Anthony, og dette er Tom, og vi er Deadly Shy Guy TV på YouTube. Mitt navn er Ole-Anne Svarkingstad. Jeg er Chris Robin, jeg driver kanalen The Code på YouTube. Jeg er Hildur, jeg har kanalen Skammekroken og Miss Hildur 90. Mitt navn er Marita Olivia. Jeg driver kanal Marita Olivia på YouTube. Sivert her, fra kanalen Sivert & Co. Og jeg står opp mot mobbing. Og jeg står opp mot mobbing. Og selvsagt så står jeg opp imot mobbing. Og jeg står opp mot mobbing. Jeg står opp mot mobbing. Og jeg står opp mot mobbing. Jeg vil bare si at jeg står imot mobbing. Og jeg står opp mot mobbing. Og jeg står opp mot mobbing. Og jeg står imot mobbing. Og jeg står opp mot mobbing. Og vi står opp mot mobbing. Vi er imot mobbing, og det håper jeg du også er.